Ja, nice. Sånn, da begynner jeg nærmere klar til å sette i gang. Sånn. Gjør meg at vi klarer å passe prøve ut dette spillet her. Jeg må teste litt lyd. Den funker ikke så. Sånn. Og tenker jeg vi har gameplay-lyd der. Ja, dere håper det helt, ja. Vi skal se om man kanskje klarer game capture se for. Gjerne display. Game. Stemmer går. Opp. Det gikk ikke. Da kjører vi sammen. Voxer deg der. Ja, egentlig bare, hvis jeg bare legger inn mye reklame som du vil, egentlig. Følg e-sporten, og følg Discorden vår og sånne ting. Ja, vi starter med ditt game her, og så ser jeg hvordan dette her, hvordan dette spillet her da. Får vi se hvordan dette spillet her er. Første gang jeg prøver det. Jeg tror det er noe sånne Dark Souls-lignende greier. Shit, så jeg ikke har skrekk, så går det fint. Ah, skrekk. Selvfølgelig så er det ikke noe lyd. Nå bruker jeg ikke kontroller. Haha, jeg kan bruke kontroller. Det er først på at det er sånn spil som man må bruke kontroller på. Da skal vi bare sette på multi-sub-shot. Ja, det blir bra. Skal vi se. Ok. Ahahaha! Nei! Hei! Jeg har jo ikke noe våpen! Skal du gi seg inn med våpen, da? Jeg aner ikke hva jeg har i hvert fall, nå tror jeg har det meste. Så jeg har på den Nightbot og Steeler, mens og Cloudbot og alt som er. Bare rydde alt. Jeg har den, ok. Light attack.
Okay. That the bullshit. Nå får jeg lov til parry, ja. Ok, det var den lightback, ok. Fett. Ja, godt. Fyd. Fyd, fyd, fyd. Nice. Får lov til å streame litt utover dette jeg har sett på Twitch, altså. Nei. Sette på litt streamer, for jeg skal prøve det her. Så har jeg fått Hyperscape-kode i tillegg. Prøver det etter kvelden nå. Ja, men da sitter dere bare og spiller jo. Hvorfor skal jeg komme og forstyrre dere nå? Ja. Der ja. Det er litt sånn dårlig gjort. Ok. Oi! Jeez. Jeg tror jeg blir av en gang. Ja, du har to finner. Ja, let's try again. Let's go. Oh ja! Ok, greit. Det så jeg ikke. Power. Okay, again, well. Why is it not that good? Ah! Oh, thank you.
Takk for den her, Terry. For en annen gang jeg delte. Ok, det der går ikke, da. Det en skummel fyr bak der, da. Nei, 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 nei. Igjen? Jeg liksom klarer å... Kom igjen. Fuck you! Ok! Gå til meg. Åh, hva er det? Gå igjen. Kom igjen. Her ja. The big fella. Okay, let's do it. Det er vondt å drepe. Jeg føler som at jeg kommer til å se den skjermen der ganske ofte. Hva er det helt her? Ok, nå får vi se på noe. Er det en sånn jævla bjørnefelle der nede? Dodge! Åh, skal dodge det da! Woohoo!
Moonshine. Boost of health up. Altså, helt uti her, da! God! Var det noe sin kævla tilbake, da? Spørsmålet. Kommer. Der borte. Det de to jævelskapene rett frem der som er... pain in the butt. Stamina til å ta opp den da. Det sånn her på utenmålet. Sånn. Hvor da? Kom igjen.
Ja, det var ikke lenge. Det var det. Ja, det fikk jeg. Ja. Ja, begge to til disse! Jeg sliter liksom nok med én! Skin. Bra jobba! Balle. Kommer ikke forbi de to faenskapene. Jeg gikk i hvert fall litt bedre den gangen. Ja, det gjorde det. Jeg lover. Pung! Ja, pung her. Åh, det blir ja. Nei! Det er jævla bjørnefellet der også. Nei, men! Da slår jeg inn i bjørnefellet igjen! Umulig! Ja.
bjørnefell her igjen da. Sånn. Den det jeg skal på der. Kom igjen, kom igjen. Det ser jeg ikke det lokket. Nei, da er jeg ikke ferdig med bare flaks, stemmer det. Si at man har byttet på seg mye skills I Dark Souls type spill. Jeg har fått prøvd dette litt, så da bytter vi over til Hyperscape, så ser vi hvordan det men da setter jeg bare på liten pause.
T-shirt. Ah. Tenker jeg meg, men jeg gutter glad etter det. Det. Get good. Hey, let's... Looking sharp, contender. Take a moment to get used to your new skin while the hyperscape portal activates. I've placed several weapons in the training zone for you to test out. You'll also find hacks which provide offensive, defensive, or movement capabilities. See how they work. This a whirl. The hyperscape is now fully loaded for your enjoyment. Use this portal to travel to the hyperscape hub, and where you'll find all your options at hand. Let's get at it, contenders. This is the hack spawner area. Hacks grant offensive, defensive, or movement capabilities. You can have two hacks in your inventory and can switch between them easily. Weapons and hacks can both be upgraded in a process Prisma Dimensions calls Fusion, trademark and patent. Rock and roll! If you find a copy of a weapon or hack you already have in your inventory, you can fuse it, creating an upgraded version. If you're running low on ammo, look for an ammo pack. Frames there. One. Five. This is also your social hub. You can connect with your friends here. And when you are ready for the action, enter Neo Arcadia for your first taste of Crown Rush. Ready to test your mettle against other contenders in Neo Arcadia? Step up, contender, and get into the action. Keep your level. The streets are cloaked with fog. Stay on your guard. What's that, my come on? Fail! We are set to launch. All this is good. Hello! Det er egentlig bare veldig mange som har det i, sånn sett. Altså, vi venter på starten, eller? Jeg skjønner godt det. One must always be
dette her for noe? Takk skal du ha, Brok. Det er første gang jeg spiller dette her, så dette blir interessant. Okay. Fuck that. I'm gonna feel this the moment. Det å være first blood. Andre enn det. Ja. Kjenner den hardt. Jeg er du kommer til å ta litt tid vel til oss. Nei, det her faen var ikke lett. Det her var jo fast pace i hvert fall, det skal du må. Welcome to Dark Haze. You'll find Neo Arcadia is thick with fog. Jeg vil bare fortsette som alle andre Batman spiller, bare gå på hotspots hele tiden og nære seg aimen. Ja, så man må bare lære seg hvordan spillet er bygget opp. Det er, lære seg hvordan aimen er, og hvordan de forskjellige våpene fungerer. Rett og slett. Litt følelse trinne skal du ha, da. Ripper eller minion? Ja, det ser jeg for dere, da. Generelt så er jeg jo, nå vet jeg ikke om nå på type er det spray, men jeg er i hvert fall veldig glad i å så trykke, eller sånn generelt. Dippel er vel kanskje, ok, granaten skjer. Dippel er vel der en sånn trippel, da. Sånn da. Ja, jeg tar et kanskje. Dammer nå, du.
Ja, ok. Jeg hører han. Nei. Her er det da, sånn. Nei, skulle han bare bedre. Faen! Jesus Christ! Ja. Jeg kan si at jeg er imponert selv, det. Welcome to Dark Haze. You'll find Neo Arcadia is thick with fog. Can you survive the unseen dangers lurking in the gloom? Contenders, get ready. We are set to launch. Nah. Gider ikke se. Thank you. Vi tar oss her etter den versen her, tenker jeg meg. Her skal jeg hoppe litt. Det tok jo fryktelig lang tid å få finne ny vers da. Vi snakkes! Always be smart about your landing choice, contenders. Oh, you see it wrong. Shots fired. Contender on the board. Ah.
ting her. Det venter på dette her. Nei. Contenders, get ready. We are set to launch. Strike one from the board. Lava! Fan. Wow.
Nei. Vi tror jeg vi prøver neste spill i rekka. Vi har et spill til vi skal prøve i dag. Nå har vi prøvd Mortal Shell. Nå har vi prøvd litt Hyperscape. Nå skal vi også prøve litt, se oss som Trackmania her. Vi skal prøve å hoppe over til det, for det her gikk jo ikke bra i det hele tatt. Vi ser noen. Og installert det. Spiller det replay. Det kan egentlig være free to play det igjen. Der ja. Da vet jeg, den ferdig. Da. Tror dette litt, så er det jo middagstid, så får vi se hva vi spiller for noe i kveld. Ja. Vent til den ferdig. Spennende.
Nå snakker vi om det. Kanskje? Nei, nei. Da blir det bedre. Jeg er flere enn selv.
Det var det som er. Ho-ho-ho-hoi! Tenker du på ulven? Jo! Det er snart! Nei, ikke da. Det var så veldig kult, eller? Så må jeg fulle til hver gang, jeg kan bare ta resa. Ja. Litt vasker sånn. Så dette her er det da... Og det er jo 10 millisekunder da. Ok. Det ble det klart. Hehehe.
der så er kaldet på oss. Nei. Hvor reset-knappen? Der, ja. Nei, det ikke reset, det bare back til checkpoint. Kom igjen, skrid. Nei! Oi, du skikkelig. Sånn er det Thank you.
Nei, for å avslutte litt der nå, så blir det en mye mer streaming i løpet av kvelden, tenker jeg med. Da får vi ikke se bort fra det. Mye takkis!